Velkommen tilbake, og velkommen også til deg, Omer Bhatti. Takk, takk. Hyggelig å se deg. Vi har lest mye om deg, vi har hørt mye om deg, men det er ikke så mye vi har sett til deg. Nå er du i Norge, og du er ute med en helt ny video, hvor du har gjort mye selv. Si litt om den. Det er en promovideo i forbindelse med nettsiden min, obigalaxy.com, som lanseres i natt. Og dette videoen, det er jo en freestyle jeg har gjort over Michael sin Wanna Be Starting Something. Ja. Det har vært... Hvorfor valgte du den låta? Det er en av mine favorittlåter, det er det. Men så passet den veldig bra. Det var litt sånn tilfellig, egentlig. Det er mange som har spurt og sendt meg mails og sagt det har vært veldig kult om du rappet over en av hans sine sanger. Så tenkte jeg ikke så mye på det, men så var jeg i studio en dag, og så var jeg litt tilfeldig med at jeg endte med å spille det inn. Så var det gutta som var rundt og sa, den her burde du spille inn en video til. Det hadde folk lyttet å se. Mm. Så tenkte jeg, ja, kanskje det. Tenkte ikke så mye over det. Men så ventet jeg med at jeg fant inn til å regissere det for meg. Så da jeg og en som heter Farshad Bayat, som har stått for dette prosjektet da. Og den skal vi straks se, og vi skal høre hvordan det låter, Omer. Mm. Men det var jo ikke helt pussig at du valgte en Michael Jackson-låt, fordi vi vet jo alle at dere var nære. Mm. Du vil veldig nødig snakke om det. Ja. Sånn har det vært, og sånn vil det fortsette selv om han nå er borte. Mm. Hva er grunnen til det egentlig, at du ønsker å være så privat om det forholdet til, til den familien? Ja. Først og fremst så er det den sangen jeg gjør jo, når jeg opptrer, når jeg danser og gjør musikk, så er det på grunn av han. Mm. Jeg gjør det jo da på grunn av at jeg er inspirert av alt det jeg har lært av han. Men samtidig så er det en annen side som er privat. Mm. Og det siste året så har det skjedd så mye med at jeg har på en måte blitt strippet fra meg alt det jeg har av privatliv. Så det lille jeg har privat nå, det ønsker jeg å holde for meg selv. Og det har jo egentlig vært veldig stille om sånne ting alltid, det er ikke bare nå. Mm. Så... Men du har i hvert fall visse journalister, og visse deler av journaliststanden ganske langt opp i halsen, har jeg inntrykk av. Ja, jeg har ikke så god tillit til journalister, for å si det sånn. Ja, hva har du opplevd? Du har opplevd rett og slett paparazziene på sitt verste? Ja, paparazziene på sitt verste, og det har blitt mye verre de siste årene enn det har vært før, egentlig. Mm. Ikke bare paparazzi, men journalister også. Det er ofte sånn at du kan gjøre et intervju eller snakke med dem, men så blir det ofte... vridd på da. Mm. Altså, samme hva du sier, så kan de ta den der tingen og få det til å virke som noe annet. Mm. Og det opplevde jeg nå nylig med noe jeg gjorde med Dagbladet, som da kommer med en artikkel som jeg ikke har godkjent. Mm. Og det er jo litt vanskelig for at alt det som har foregått, det er jo en del av livet mitt, men det er en privat del av livet mitt. Så det som jeg ønsker å dele videre med verden av meg selv, er min musikk og dans. Men kan vi spørre bare, du har, altså Michael Jackson og hans familie er fortsatt en del av ditt liv, ikke sant? Det betyr mye for deg, og du vil verne om det også i fortsettelsen, er det sånn å forstå? Mm, det er en del av meg, det vil jeg alltid være også. Mm. Men når du nå skal i gang med da, skal vi si, en egen karriere, hva skal den, hva er det du vil gjøre? Det beste jeg vet er jo å underholde. Jeg elsker å entertaine og stå på scenen. Det har vært det, siden jeg var liten, har det vært min store drøm, og det jeg elsker best. Liten var du da du begynte å danse? Første gang jeg så meg foran speil og syntes at jeg så kul ut, det var, da var jeg kanskje 8 år. Siden du var blitt verre, ja. Og da sa jeg nei, nå, det er det her jeg vil underholde. Og jeg trives med det. Jeg har alltid vært kanskje litt tilbake til noe, litt stille og genert, men når jeg kommer på scenen så skjer det et eller annet som bare... Så man trykker på en knapp, og det er... Og det er rapping som er din sjanger, ikke sant? Det er det. Det er mange som tror at jeg synger eller gjør noen andre ting, men det er rap, det er hiphop, det er det jeg driver med. Ja. Mm. Men du har jo samtidig, du har... Altså, jeg danser samtidig, så danser jeg. Det er ikke noen rappere som danser, men det er noe jeg gjør. Og kommer til å fortsette med også. Ja, bare vent, for dansing er fortsatt en stor del av meg. Vi har hatt noen gjennomganger her, skjønner du, så... Mm. Det er ganske, ganske interessant. Men det som skjer helt nå på kort sikt, Omer, det er at denne nettsiden din åpner ved midnatt. Mm. Og folk som ønsker å følge med deg og din karriere og det du må ta på hjertet, kan gå inn der. De må følge med på den siden. Det er da obigalaxy.com. Mm. Forløpig er det bare et fint bilde av deg, men det kommer mer. Det kommer, og der kommer det til å være... oppdaterer veldig ofte, så det er bare å følge med. Der kan folk stille spørsmål og sånne ting. Mm. Men du må stikke bort og gi oss en smakebit. Ja. Ja.
på Wanna Be Starting Something. Yes. En freestyle. Takk for at du kom til oss, OB. Vi får begynne å kalle deg det med en gang. Ja. Jeg tror det gikk bra, jeg, Helgesen. Mm. Han hemmelighetsfull, og sånn vil han at det skal være. Men nå, altså, ikke mer beskjeden enn at han byr på en aldri så liten verdenspremiere her i God Morgen Norge. Mm. Skal vi se på og høre på? Wanna Be Starting Something. Omer Bhatti, alias OB. Vær så god.